for å nevne det. Della Sega fra Italia. For eventuelt nye serier som det heter, så det i første omgang med 76 hoppere, men det blir ingen finaleomgang her. Så det blir jo færre hoppere da enn vi har normalt har. Bra hopp av italieneren. Kanskje har disse italienerne et eller annet på gang denne sesongen. Ja, det er Sopan. Han har gjort en bra hopp der, og han ligger bra i lufta, helt rolig hele veien, og setter et kontrollert nedslag. Og blir honorert med 2 ganger 17,5 og 3 ganger 18, og vil være på den øvre del av resultatlista etter 19 hoppere, sjetteplass 111,2.